Den samiske gjesken, komsen, har gjennom århundrer vært en trygg vugge for spedbarna. Fast nedpakket i komsen har småbarna også blitt båret på mors rygg, eller de kunne surres fast på kløvrein eller i pulk og slede under lengre reiser. Komsen har hørt med til det faste utstyret i enhver samisk familie. Nils Turi fra Karasjok skal sammen med sin kone Berita Naturi lage en komse. Nils er i ferd med å forberede et reinskinn som skal legges til røyting. Skinnet skal brukes til trekk på komsen. Nils sveter skinnet grundig og bretter og ruller det deretter tett sammen. Skinnet legges i kjelleren i cirka en uke til hårene løsner. Nils går i gang med utformingen av selve komsen. Emnet er en solid halvkløyvning av furu som skal hules ut, nesten som en liten stokkebåt. Emnet er litt for langt, og Nils sager først bort det overflødige stykket. Så kan formen og størrelsen på komsen måles ut og markeres. Først må senterlinjen finnes, og så kan bredden merkes av. Største bredde ved hodeenden er ca. 35 cm innvendig mål, og her skal komsen ha en avrundet form. Ved foten blir den ca. 16 cm bred, og den totale lengde ca. 90 cm.
Omrisset av komsen blir hogd med huggjern. Alt som er innenfor den markerte linjen skal hulles ut, og Nils begynner å hogge bort det grøvste med øks. Etter hvert som mye av innmaten er hogd bort, går Nils over til å bruke hoggjern. Dette er et sent og møysommelig arbeid. Et grovt huljern brukes for å skave ut i bunnen av komsen. Etter hvert må et mindre huljern benyttes for å jevne sidene og bunnen. Beritanna skal berede reinskinnet som brukes til trekk på komsen. Etter at skinnet har ligget til røyting en ukes tid, går det lett å fjerne hårene. Skinnet blir skyllet godt i vann og vridd opp før det skrapes.
Beritana bruker en spesiell skinnskrape, gjekko, og arbeider på tradisjonelt vis. Det fuktige skinnet legges over i en trefjør, som hun holder fast i skråstillingen mellom kroppen og golvet, slik at hun kan skrape fra seg på dette underlaget, og samtidig holde skinnet på plass. Det er særlig trevler og hinner på kjøttsiden av skinnet som skal skrapes bort, slik at skinnet blir jevnt og glatt. Så skal barkelågen gjøres i stand. Beritana bruker bark av bjørk og selje som kokes i vann. Og skinnet blir skylt grundig i denne lågen til vannet kjølner. Hele prosessen gjentas 2-3 ganger, deretter skal skinnet tørke. Imens holder Nils på med uthulingen av komsen. Den begynner å få den rette formen innvendig, og utsiden skal formes til deretter. Beritana vever bånd til komsen på banngrind. Båndene skal brukes både til snøring av komsen og til serrobeddi, et delvis tredelt bånd som spennes mellom fotenden og hodeskjermen på komsen. Både renning og innslag er av bomull, med 7 røde,
4 blå, 22 hvite renningstråder, mens innslaget er hvitt. Nils har kommet til selve finhuggingen av yttersiden på komsen. Nå skal den endelige lengden måles til ca. 88 cm. Det overflødige stykket sages bort. Hele yttersiden av komsen blir finpusset med en skavhøve, gjetkahøvvalk, som Nils kaller den. På samme måte lages sidekantene jevne og like høye. Nils tar mål for endestykket til komsen, lehko, og sager dette stykket til. Lehko skal festes flatt på komseskrogets kortende, slik at det skråner ganske svagt bakover. Høyden på sidekantene måles inne i komsen og tilpasses slik at kantene blir jevnhøye på begge sider. Komsen blir ca. 8 cm dyp. Ved hodeenden av komsen skal det være en slags skjerm eller fast kalesje, guahki, som holdes av buede trespiler festet i komseskroget. Nils måler ut den rette plassen for festing av disse spilene, og merker av hvor det skal tappes ut hull til dette formålet. En spile skal festes som en høy, halvsirkelformet bue på tvers av komsen, ca. 26 cm fra selve hodenden.
Tennisbilen skal tres fra yttersiden og inn og videre ned i selve komseskroget, på en slik måte at spilen også felles glatt inn. På samme vis lages det hull og utsparing midt for hodeenden av komsen, til feste for en kortere spile, som skal gå i bue derfra og endelig festes midt på den første halvsirkelformede spilen. Dette er komplisert arbeid å lage til disse spilehullene, og Nils benytter borvinne og smalt stemjern for å komme til og lage uthulningen ned gjennom komsesiden. Når de tre spilehullene er ferdig tillaget, kan hele komsen endelig finpusses med sandpapir. Så kommer turen til selve spilene, som også skal hogges til. Emnet er bjørk, og spilene lager ca. 3 cm brede, men er ellers ganske tynne. For at de skal få den rette fasongen og beholde den, dyppes spilene i varmt vann før de settes på plass. Først den korte spilen midt for hodeenden, og deretter den store buete spilen. Den korte spilen bøyes over den store buen, og Nils setter en tvinge på for å holde spilene sammen. Deretter binder han dem fast sammen med en hyssing for at de skal tørke i rett fasong. Av reinhorn lager Nils til et passende stykke som skal brukes som et forsterkende beslag på kanten ved spilen i hodeenden av komsen.
Han risser også av et ringformet motiv med en stilisert rein som skal skjæres ut i en hornplate. Denne ringen skal senere festes ved foten av Serro Beddi, Komsebonde. Spilene på komsen har nå tørket i rett fasong og er limt sammen. Nils borer hull i skjøten til å sette i et par plugger. Trepluggene vil gjøre skjøten ekstra solid. Til sist må ender og kanter jevnes. Endestykket lekko blir også festet med treplugger og kantene avfaset. Til slutt kan Nils finpusse hele komsen med sandpapir. Nå er alt trearbeidet på komsen avsluttet. Men enda er det mye som skal gjøres før komsen er ferdig. Berit Anna skal lage skinntrekket til komsen, og har her det ferdige barkede reinskinnet, som er svagt fuktet. Hun legger det dobbelt og klipper etter et papirmønster. Det er skinntrekket som danner kalesjen, eller hodeskjermen, guahki. På komsen. Denne delen av trekket klippes til i en slags hetteform. Denne hetten eller kalesjen blir sydd sammen med en midtsøm av tråkles ting. Det legges en remse med rødt klede inn i sømmen til pynt. På forhånd har Berit Anna spunnet senetråd som hun anvender til all syingen. Thank you.
Når midtsømmen på kalesjen er ferdig, vrenges trekket og tves på komsen, og skinnet strekkes og strammes godt utover det hele. Overflødige kanter klippes av, og skinnet sys stramt på plass rundt den buete spilen i hodeskjermen. Berit Anna klipper til remser av garvet reinskinn og tvinner dem sammen til snorer. Hun begynner med 1,5 cm brede strimler som deles nesten i to og deretter tvinnes. Snorene tvinnes først doble og tvinnes så endelig til en todobbel snor. Ved foten av komsen er trekket sydd ferdig med et skinnstykke av samme form som lehko. Også her er det brukt en rød klederemse til pynt i sømmen. Gjennom 2 små hull i lehko er det tredd en skinnsnor. Denne snoren tres videre gjennom skinntrekket, og dette strammes over lehko. Skinntrekket rynkes fint sammen ved en stram håndsøm på innsiden av lehko. Sidekanten av skinntrekket glattes til komsekanten. Til hver sidekant av skinntrekket syes det fast et ferdiglaget flak av overbretselskledet, samtidig som en syr inn en skinnsnor slik at den danner hemper for snørebåndet, garum. Overbretsel og hemper er klar på begge sider, og Berit Anna kan tre i og feste snørebåndet. Dette er en del av det båndet hun har vevet på bandgrind, og det har et mønster av røde kryss og ruter på rettsiden med blå stripe langs kanten. I alt har hun laget til ca. 6 meter bånd til komsen. For det samme vevde båndet brukes også til serroberti. Berit-Anna måler ut den midtre og de 2 kortere sidebåndene til serroberten.
Nils stikker hull i hodeskjermen og fester tre sølvknapper på den. Til disse knappene skal Serre og Betty festes, men sølve har til alle tider også vært ansett for å ha en værende kraft for spedbarna. Berit Anna har sydd sammen de tre båndene i den ene enden av Serre og Betty med en rød kledebit og festet denne enden til hornringen som Nils har laget. De tre løse endene av Serre og Betty har fått hemper av reinskinnsnor, og disse hektes på sølvknappene på komseskjermen. Hornringen knyttes fast til snorene i fotenden av komsen. Og med Serre og Betty på plass er arbeidet avsluttet og komsen endelig klar til bruk. Til underlag i komsen har det vært vanlig å bruke såkalt komsemose, Gjethgadarefi, en bestemt svagmumose. Før la han gjerne barnet rett på den fine mosen. Men Karemaga Antti, som gjør komsen klar til sin lille datter, legger også i et par plagg og en liten pute som barnet skal ligge på. Barnet kles på med lue og ellers de nødvendige klær på overkroppen. For øvrig legges barnet i komsen med bleier og kluter løst brettet omkring seg. Komse over bretslet brettes over, og snørebåndet tres i og festes. Og dermed ligger den lille trygt og godt i komsen. Med Serre og Betty på plass kan en legge et lett klede, alen, over komsen, og barnet er med det skjermet både mot lys og eventuelle insekter, og kan rolig vugges i søvn på mors fang.